Velkommen. Denne sendingen skal handle om det som skal skje i Karmøy kommune i året som kommer. Budsjett 2022 og året etter det. Vi har gjester her i studio, og Vibeke Vikse-Jonsen, i dag er budsjettet lagt frem. Og hva kan du si om det budsjettet som er lagt frem? Ja, hva kan jeg si? Det er en fortsettelse av det som vi har sagt og gjort tidligere. Det er på en måte en konsolidering. Det bærer preg av at vi opprettholder tjenestetilbudet til innbyggerne, men samtidig så rigger vi oss for fremtiden. Og vi er jo i gang med en samfunnsdel nå, kommunen blant samfunnsdel, som er det overordnede styringsverktøyet vårt. Og der slår vi fast at Karmøy kommune skal være en god kommune å bo og leve i, også i fremtiden. Så vi er opptatt av bærekraft, både økonomisk bærekraft og sosial bærekraft, og klimamessig bærekraft. Så vi tar egentlig de små stegene mot store endringer. For det er ikke de helt superstore overskriftene etter dette budsjettet? Nei, det er kanskje litt kjedelig. Ja, sier en økonom. men det er det at vi rigger oss, og vi er opptatt av å møte fremtidens utfordringsbilde og samfunnsutviklingen, og det gjør at vi må løse oppgavene våre på nye måter. Så det er egentlig det vi rigger oss for. Bjørn Andersen, velkommen, kommunalsjef oppvekst og kultur. Hva situasjon er det du står i når dette budsjettet legges frem? Ja, det er jo først og fremst endringen i barnetall. Vi har jo sett en nedgang de siste årene og i fødsler, og det slår jo først og fremst ut i barnehage. Sånn at det er en reduksjon i antall barn i barnehage. Samtidig så er det en økt andel av barn som benytter barnehageplass. Så det er litt sånn både og, pluss og minus. Mens i grunnskole så er det fortsatt en liten økning på ungdomsskolen, mens det er en nedgang da etter hvert på grunnskolen. Men når du ser litt fremover i tid da, og hvis du ser et snitt, så er det nedgang i antall skolebarn i Karmøy kommune? Ja, og egentlig så er det litt dramatisk, for vi skal jo i snitt ned nesten 100 elever per år. Altså 1000 elever på 10 år, cirka. Og det er jo nesten en liten barneskole hvert år, det. Så derfor så blir det er behov for en større endring fremover, fordi at det blir langt færre elever. Mm. Og du er kanskje der, som Vibeke sier, med det blir små steg mot store endringer? Ja, det blir det. Altså, det skjer ikke de store endringene i 2022, men fremover, så vi må rigge oss for det som kommer, fordi det blir relativt store endringer fremover. Nora Olsen Sund, kommunalsjef helse og omsorg. Ja, du må rigge deg for fremtiden, du og hun. Det må vi. Vi må både tenke demografiendringer, men vi må også tenke nye oppgaver. Så vi tar jo de små stegene mot store endringer. Vi vil gjøre tjenestene enda bedre enn det de er allerede i dag. Vi har endringer i forhold til barn, for eksempel. Der vil vi neste år få store oppgaver i forhold til barnevernsreformen. Vi skal overta arbeidet med fosterhjem. Vi skal også betale mer for de barn som vi må plassere i andre kommuner eller på institusjon. Men først og fremst så gir det oss en mulighet til å forebygge arbeidet opp mot våre barn og beholde de mest mulig i vår egen kommune. Ja. Så dette kan bli veldig bra for det enkelte barnet? Det gjør det. Vi har allerede jobbet med det over lang tid, men nå tar vi ytterligere steg i forhold til dette. Så dette er veldig bra. Men nå er det jo budsjett, og da snakker vi jo naturlig om penger. Men det er ikke alltid bare penger vi mangler. Hva er liksom, jeg tenker kompetanse, jeg da vil gå litt i den gata. Vi kan ikke få alt hva vi peker på der heller. Nei, klart det blir jo stadig tøffere konkurranse om kompetansen. Og der er vi, Karmøy kommune er jo spredd over et stort område. Så vi har behov for å se på struktur og samle kompetansemiljøer og legge til rette for å samle både tjenestetilbud og virksomhet, annen virksomhet.
Sånn at vi klarer å være attraktive som arbeidsgiver og å levere gode tjenester til innbyggerne våre. For hvis vi smører oss for tynt utover, så kan det gå utover de tjenestene vi skal levere, rett og slett? Ja, og det er attraktivt å være i kompetansemiljøer. Klart du kan kjenne deg litt alene hvis du er få som har samme kompetanse på en plass. Så har vi jobber vi jo med heltidskultur. Når vi er så... Altså, utviklingen er jo at vi blir færre i arbeidsfør alder. Og da må vi utnytte de som kan jobbe, de må jobbe mest mulig. Og så har vi ikke minst de som av en eller annen grunn har falt utenfor arbeidslivet. At vi har tiltak som gjør at vi kan få inkludert det jo. Sånn at vi har god kompetanse, rett kompetanse på rett plass. Et godt eksempel på det å samle kompetanse er jo det som man får når vi bygger Stangeland skole. Det blir jo en ganske stor skole med opp til 700 elever. Og da får vi jo samlet to mindre skoler i ett. Og det samme vil jo kunne skje opp Åkra. Der holder vi på med en utredning. Vi også ser på sammenslåing av inntil 3 skoler. Jeg tror jo at det er det som er veien å gå for å klare å rekruttere de gode lærerne i et godt fellesskap. Som der er kompetanse på ulike fag og ulike områder. Så det er fremtiden, tror jeg. Ja, trygt for de små å gå der, og trygt for de voksne å stå i et kompetent fagmiljø, er det? Ja, altså når jeg ser på hvordan Stangeland skole bygges nå, så blir det blir en stor skole, men elevene vil nok ikke oppleve det som en stor skole. Nettopp fordi at en samler trinn og samler mindre grupper med egne innganger, egne zoner og egne ansatte. Så jeg tror nok at for ungene sin del så vil det oppleves trygt og godt å gå på Stangeland, selv om det er en stor skole. Men for de ansatte så tror jeg at det å ha en stor bredde i kompetanse og ansatte, det er det som er det rette å gå videre. Mm-hmm. Og så er det jo sånn at vi vil ha noen å spørre når vi er utrygge, og da er det alltid godt å ha gode kolleger og et sterkt fagmiljø. Og sånt er det jo hos deg og Nora. Du kjenner jo litt på det allerede, at det ikke alltid er like lett å rekruttere. Ja, det har vi gjort allerede i en del år, og det tror jeg kommer til å øke fremover. Så igjen så må vi ta de små stegene. Og det er, som ble sagt her, det å samle fagmiljø er viktig, men det er jo viktig å bygge på de ansatte som vi har. Og det har vi en god og lang tradisjon for i Karmøy, med å tilby for eksempel fagutdanning. Nå tilbyr vi også i lag med høgskolen sykepleieutdanning, at en kan ta det mens en jobber. Og så er det jo ulike typer arbeidstidsordninger. Som rådmannen allerede nevnte, så jobber vi jo med heltidskultur. Men vi ser også på dette med lange vakter, for eksempel. Og så er det sånn, når vi er 4 som sitter rundt her, nesten samme aldersgruppe. Mm. Vi må kanskje gjøre det litt annerledes når vi blir eldre, eller vi kan ikke forvente å få det tjenestetilbudet som en har i dag? Vi må i hvert fall forvente et annet type tjenestetilbud, ja. Sånn som jeg tenker. Og det vil vi kanskje også? Ja, vil det også kanskje. Og jeg tenker vi er jo mer digitale enn kanskje de generasjonene som var før. Nå er jeg jo imponert over de eldre i dag også, og deres digitale kompetanse. Men jeg tror at vi blir enda mer digitale, og det jobber vi jo med i form av velferdsteknologi. Og vi får mye mer teknologi inn, både hos den enkelte hjemme, som gjør at de kan bo lengre hjemme. Og det er jo det vi ønsker. Og det samme er jo når vi skal på institusjoner, så vil det være teknologi der som gjør at vi klarer oss best mulig selv, og det er en fordel. Mm-hmm. Nå skal vi snart runde av, men vi må snakke litt om investering. Mm. Der skal bygges mye. Ja, vi skal investere for nesten 1 milliard i 2022. Ja. Og i økonomiplanperioden så skal vi investere for 2,5 milliarder. Så det er betydelige investeringer. Men vi er opptatt av at investeringene ikke må gå ut over de økte driftsoppgavene og tjenestebehovet som vi har snakket om her nå. Så sånn at hvis vi må låne så mye at det går ut over driften, så har vi en utfordring. For det er akkurat som i privatøkonomien. Du kan ikke låne mer enn du klarer å betjene.
Så sånt er det. Så Karmøy kommune, kan vi være enige om det, skal være en god kommune å bo og leve i, både 22 og året og fremover, men vi kan ikke få alt vi har lyst til akkurat i år som vi kommer. Er vi der? Absolutt. Ja.